Hva mener Fremskrittspartiet må til for å redde de norske flyselskapene gjennom krisen? Det er helt nødvendig at staten bidrar. Vi vil nå diskutere hvordan vi skal gjøre det praktisk sett, men på vår del så er det viktig å sikre arbeidsplasser. Sikre at reisende i Norge har konkurranse i luftfarten, for det betyr billige billetter og muligheten for folk flest å reise. Og vi ønsker ikke tilbake til en situasjon der du har monopol i lufta, for det husker oss hvordan det var. Dere har jo hatt et møte nå nettopp her på Stortinget, og Kristin Olsen, hvilke innspill har Parat gitt til Fremskrittspartiet her i dag? Vi har kommet med en rekke tiltak som kan være med på å redde norsk luftfart. Parat har blant annet kommet med forslag til noen krav til selskaper som skal få hjelp. Hvordan stiller Fremskrittspartiet seg til de innspillene? Vi er veldig glad for å få disse innspillene, så det kommer vi til å gjennomgå nå, når vi skal behandle saker hos oss. Veldig nyttig møte med Parat, mye gode innspill. Det er også å skjønne luftfarten og hvordan dette her fungerer i praksis, både for å kunne tjene penger og få dette til å gå rundt og sånn, det er veldig viktig. Så der har vi fått en god opplæring og innspill i dag. Oddbjørn Olsæter, du er leder i Pilotforbundet i Parat. Hva er dine kommentarer etter møtet? Det har vært et positivt møte. Vi har fått forklart hvordan luftfarten er skrudd sammen, og hva som er viktig for å holde luftfarten i gang i Norge med norske arbeidstagere. Det er vi glad for å kunne få presentert.